Rikky. Titta, lutta, lutta. Ja, fin gutt alltså. Tjamma. Rikky! Rikky! Komma! Tippi, tippi, tipp! Hej! Ja, hej! Åh, må vi tisse litt. Åh, tisse litt. Hei, kom her. Rikky, kom. Hold deg her. Rikky, Rikky. Der ja. Sånn ja. Her, du er her. Rikky. Hei, der ja. Hei, lille jenta. Ja, lille jenta. Er du fin? Ja. Hei, er du kjekken? Rikky, hold deg her. Hei. Rikky, kom her. Rikky. Hei, og der kommer du.